Vi skal nå se på hvordan vi kan deaktivere, eller også kalt slette brukere i e-portalen. Det finnes to metoder. En som går på å slette enkeltbrukere, og den andre som går på å slette samtlige elever i en klasse. Vi begynner med den første, som går på å slette enkeltbrukere. Det gjør vi fra menyvalget Brukere. Klikker oss inn der. Her får vi opp en oversikt over alle registrerte brukere ved skolen. Vi kan slette alle brukere som finnes her. Det er ikke noen begrensninger for til rolle. Nå er vi jo innlogget som administrator, har tilgang til å slette både lærere, elever og andre administrator eller ressurspersoner. Vi kan sortere kolonnene med å klikke på kolonneoverskriften, slik at vi kan raskt søke oss fram til den brukeren vi ønsker å slette. Når vi har funnet brukeren vi ønsker å slette, klikker vi på velg. Brukeren blir da valgt her, så den blir markert med blått, og vi får opp her også detaljer for brukeren, oversikt over brukerens registrerte opplysninger. For å deaktivere brukeren, klikker vi på knappen deaktiver. Får opp en liten advarsel her, om vi virkelig da ønsker å slette den, og er klar over at alle tilganger denne brukeren har vil bli stengt av når brukeren blir deaktivert. Er vi sikre på at vi skal slette brukeren, klikker vi på deaktiver bruker. Hvis vi nå oppdaterer siden, sorterer igjen, så ser vi at brukeren vi valgte ut nå er vekk fra listen. Så da er den brukeren deaktivert. Det vil være mulig å hente den inn igjen senere. Neste metode, det går på å deaktivere samtlige brukere i en klasse. Det gjøres fra menyvalget Flytt klasser. Vi kan velge trinn, deretter velge klasse, for å få opp den klassen der vi ønsker å slette elevene. Her får vi da oversikt over elevene som er med i denne klassen, og når vi da ønsker å deaktivere disse elevene, så klikker vi på knappen her nede til venstre, deaktiver brukere. Får opp igjen samme advarsel som tidligere, og vi klikker da på ja for å deaktivere disse brukerne i denne klassen. Sånn, da er det gjort. Hvis vi nå henter opp igjen 8. trinn som vi valgte, 8A, så ser vi at ingen elever i den klassen lenger. Så begge brukerne som var i klassen er nå deaktivert. Vi kan også se i brukeroversikten her, sortere på klasse, så vil vi se at siden klassen 8A1314 ikke inneholder noen elever, så viser den heller ikke listen her. Så da er de brukerne slettet fra skolen, eller deaktivert.